Og dere kan ta læren av det i stedet for at det blir til last. Pass på, ikke stol blind på alt og alle. Folk skal vel gjøre seg fortjent til din tillit, så kan det bli en medalje. For jeg ser på deg som spesiell, men det ikke på noen dårlig måte. Fordi du din beste figur, og sånn skal det låte. Ingen som deg, fordi du helt unik. Gud har skapt deg slik, fra topp til tå så du unik. Men at noen ikke ser deg for den du og ditt talent, og andre kanskje blir sjalu, det sikkert. Men vi skal sammen nå til toppen, og de kan se på oss med kikkert. For vi ikke noe dårlige, vi faktisk vår egen lykkesmed. Og følger du på Daniels sine råd, så går det bra, slik ryktes det. Tusen takk. Av mumiene, sa han. Hun så ut i luften, og hun hørte det tydeligvis ikke, eller så ignorerte hun ham. Hun kunne fort gjøre det. Hans enige tirader av fakta ble for belærende, og kaptein Blodfot visste ikke hvorfor, men han plukket opp slike brokker av informasjon overalt. Han ble nesten overrasket selv. Når en liners historie poppet fram i kontra-cortex. Det meste var kanskje ikke av en betydning, men ventet man lenge nok, fant man en bruk for dem. Han tvang blikket opp fra asfaltens intimzone og så utover byen. Har du noen plan, sa hun. Skulle sett han tykt hår satt opp i en liten topp. Han har et smil som smelter meg slik panner smelter smør. Men slike smil svir smøret fort. De brenner det brunt og løper bort for å se til panne nummer to. Og mens smøret smelter så kan du tro at fyren nede i gata han finner på noe. Forførende søtt til panne nummer tre. Mens jeg ligger kald og lengtende forglemt i panne nummer en. Men fyren nede i gata, han kommer tilbake om kun for en rask liten pannekake. Han sendte en melding en fredagskveld på vei hjem fra byen helt uten hell. Fyren nede i gata pent nett å se at kjøttet blir best om man langsteker det. Og sukkeret må man selv bringe med. Takk for det. Matlagingsmetaforer er ikke så ofte vi hører. Nei.